for sent å prøve tankinga nå. Thank you.
Ja, noe vase. Var det mye vase? Ja, han valgte akkurat for oss å kveide opp siste. Åja. Ja. Døyre du kontroll på? Ja. Det er bare det. Han ut, jeg måtte le og se hvordan utslettet folk så ut. Thank you.
tidligere. Vi nærmer oss 200 tonn, og hvorfor ikke? Er du fornøyd med 200 dollars kake da? Nei, det var ikke så mye det var rett. Felis dag. Er det på potter, eller kan det ete med god samvittighet? Det er noe med god samvittighet, for å ha faen der.
Det er fint å ligge før vi setter i gang og feirer jul på sjøen. Og... Heldigvis å feire på sjøen, eller? Er det noen som helt på potter med bløkkingen i dag? Er det helt på potter? Solid avslutning. Selv om kongen Hansen slukker en hel spekesel, skal du slukke en hel dåse. Drømmer du om Torskog? Drømmer du om Torskog, eller? Vi skal ha denne naturen helt til siste øyeblikk. Siste timen av valg. Skikkelig snøkår. Verste stormen. Innelig orden skal vi ha fra en søseile. Jeg var klar til meg og et par sykker det i morgen. Ja, liten frosenmelk, så det tiden kartong ser sprengt med så kom igjen. Stemmer på ryggen. De stimer mot Tromsø. Bussa rundvaske. Det er ikke bare noe over han, men det er ikke noe sikring rundt. Fiskekake er en av mine spesialiteter, skal være til frokost. tonn. Noen som har bestemt seg for kveld med båten, ikke?
faen ikke noe som stopper det. Ja, ja. Jeg vet ikke om jeg gidder å sette ut denne sånn folk. Må vi berede av vårt laks i øve når vi klarer å tømme deg. Jeg vet ikke, fast det er trømt. Endelig vil vi ta litt av alt det rett. Klart å synge jul, ja, nei, glade jul nå da. Er du klart og glade jul? Nei. Hæ? Nei. Du går to dager igjen. Har du ikke begynt å synge igjen nå? Et helvete stoff. Fast ikke min kropp. Rørig. Kommer jeg ikke hjem til jul, så er det bedre og bedre det. Julafta på Hurtigruta. Første solglimt også på en måned. Godt å være menneske, godt å være tid. Hørte ut av en god måte å reagere på to døgn før han kjenner seg hjem. Bunkringskvinn. Dagens kaffemat. En liten julaft. Nei, nyttårsaften. Jeg er en av konkurrentene om å komme seg til Per og Jan. Nyttårsdag 2005. Klokken er 2:00. Vi er klar til å ta tak i første stoppe. Første dags kveld skal bli hvalbiff. Indrefilet av svin og indrefilet av okse. Så får vi laget godt garnityr og en god sops, hasselbakkpoteter. Det var en Johan til Vilma og Vestmann vår på Færøyene. Det er kjekt å se at pengene kommer inn i kassa første nyttårsdag. Nå er det fin lange her. Thank you.
ikke å sortere på. Mange sorteringer har du? Tre. Tre, ja. Tre sorteringer. Tre størrelser. Middags. Kastet line i full storm. Står i ovnen og koser seg. Der Lina går ut. Som ikke er helt nordig. Kaste spray. Lina står med cirka en mil imellom. Ellers er noe gale, vi får ikke kaste, jeg vet ikke. Thank you.
blåst opp igjen under vinden, så det har sikkert vært noe gale med egne maskiner eller noe. Stilt og fredelig ligger og halet livet, så sliter vi, og så er det oppsett i gang rasjer. Tror jeg kunne slutt lage mat til deg. Jeg kan ikke forvente at noen ser på bordet. Gi meg i dag mitt daglige brød. Drittverre fortsetter da. Vi hadde visken. Nei, vi kjøpte det ikke en middag i dag. Spøk og skyte line, kaste line, shooting long line. Lurt på hva som kan ha mulighet til å kunne stå. Hva tror du går an og kan stå her ombord? Kaffe kan ha kvølva. Sånn har vi holdt på i 11 år. Den nye stilen jeg har valgt å holde på Hauge Senior, sånn er den måltiden skal se så ut.
Det er pannekakene som står for tur. Av tors til herforskningen. Det er nøye på det. Dag, dato, plass, hele greia skal jeg gjøre. Ja, som du finner igjen på det andre programmet. Ja. Fy faen. Jeg håper nok igjen en gang her. Det er en kjekke. Og så.
You choke here, Lena? Knee member. Thank you.
Mennesker holder på å pine og sette, og jo, for å få mat.